tilbake til YouTube-kanalen min. Jeg har sagt at jeg skal ha en cheat day mukbang, men så har jeg blitt veldig syk, så den mukbangen blir litt forsinket. Jeg tenker å bare vlogge i dag i hvert fall. Og så er det en viktig ting jeg har lyst til å dele med dere, som jeg tenker å snakke om litt senere i dag. Akkurat nå har vi spist frokost, som dere så, og jeg er ganske syk. Det høres kanskje ikke sånn ut, men jeg har veldig mye sånn... hva skal jeg si? Ja, veldig tung pust og veldig hoste veldig mye. I og med at jeg har hjertefeil, så vil jeg liksom gå og sjekke det. Så da tenker vi å fære til legevakta en tur nå, og vippene mine er helt på dette av. Så jeg skal ha nye om 2 dager. Det gleder jeg meg så mye til. It's a beautiful day. Det er litt kaldt da. Parkering, og så viser det seg at legevakta har flyttet. Så nå må jeg søke opp hvor den er nå. Da fant vi hvor legevakta er. Skjedde ingen på legevakta. Det er bare vi som er her, og vi er neste mann. Den var fin da. Herregud. Hver gang jeg kommer til Trondheim, så er et eller annet annerledes. Sånn, da var vi ferdige til legevakta, suttet der i en time cirka. Og jeg fikk et, eller jeg måtte ta et stikk i fingeren. Og det er så fælt! Men det var ikke så vondt. Det er aldri så vondt som man forventer at det skal være. I hvert fall, det var ingenting gærlig. Jeg er bare forkjølet, men jeg har nå i hvert fall sjekket det. Så jeg er på den sikre siden. Har jeg bot? Nei. Åh, fy faen! Jeg var så redd, for jeg brukte den samme lappen. Den fine vårlyden. Oi. It's beautiful. Hei. Hei. Er du frisk? Ja, jeg er frisk som en fisk, tydeligvis. Herregud, er du våken for snø? Så sykt søt pysj. VS, har du kjøpt den i Danmark? Ja, Victoria er syk, vet du. Hei, gulle! Har du koset deg med YouTube? Hæ? Skal du komme ut der? Ja, kom ut der. Å, nå var du flink, altså. Yes! Nye sesongen av Game of Thrones har kommet! Oi! Ja! Ok, nå må jeg legge fra meg kameraet, og... Kos meg med Game of Thrones påskeferie! Ja! Politiet i Trondheim har kødda med at de har pågrepet han... Night King. Night King. Og de har fått mange likes. Vi har fått mange likes. Og du da, snuppa, du har tatt senga mi, du. Det er så fint vær. Den døra opp der er jo åpen nå. No! Jeg har en fugle der. Aha! Ja, her må du passe. Hva var det filmet der? Jeg var... Takk Gud. Bråker du sånn, Kiwi? Gjør det igjen. Da tenker vi å feire å spise en plass, og ja. Da fikk jeg prøvd den her av Victoria. And let's see the result. Wow. Vises det i det hele tatt. Ta på meg da før. Så nesten ikke noe forskjell. Jo da, det glinser jo hvis du rører litt. Her er Trondheim sentrum, folkens, i full oppussing. Jeg har tenkt å stå i rommet. Ta
Planen nå er å ta oss en tur oppe i bymarka, eller byåsen, eller et eller annet, oppe i liksom fjellet, og ta en kaffe. Når kongen og dronninga kommer på besøk til Trondheim, så bor de her. Her er hytta deres. Ut i frisk luft, hæ? Jeg vil stå på ski nå. Ja, det frister faktisk da. Har du vært oppe på toppen her? Mhm. Har du, Victor? Men ikke helt opp. Hæ, har du ikke? Nei, helt, da. Jeg vet. Jeg må ta på årets, eller halvårets, siste snø. Before it goes away. See you again. I november. Ja, så skistua var stengt, det glemte jeg å si. Så nå skal vi kjøre hjem igjen. Oh my god, se hva jeg fant i garasjen! Syltagurk! Den her er sikkert bra. Den så bra ut. Det ser jo egentlig ikke så godt ut. Åh, se honning! Hva tar det? Skal du ta en hel vaskemaskin selv? Nei, snitt! Ok, da var vi hjem igjen, og jeg tenkte jeg skulle snakke om en ting som jeg har tenkt å snakke om skikkelig lenge nå, som jeg er litt nervøs for hvordan jeg skal snakke om, fordi, ja, jeg vet ikke helt hvordan jeg skal si alt, men derfor bare begynne. I det siste så har jeg tenkt veldig mye på det med den challengen, og som dere vet så sa jeg i forrige video at jeg er usikker på om jeg skal fortsette, men at jeg skal fullføre den. Jeg har bestemt meg for å ikke fullføre den. Jeg har fått et helt annet forhold til det å slanke seg hele tiden. Jeg bare har ikke lyst til å støtte, hva skal jeg si, den retningen. Jeg vil liksom ikke støtte alt det styret med å slanke seg hele tiden. Fordi jeg har vært der selv, jeg vet hvordan det er å hele tiden slanke seg, og så legge på seg igjen, og så slanke seg, og så har du seriøst dårlig samvittighet hele tiden. Til og med når du slanker deg og føler deg bra, så har du dårlig samvittighet hvis du spiser noe. Bare hele den dritten der, jeg er så lei. Det som meg til å tenke litt sånn var dere styrer med Kristin og Sofie Elise, der Kristin står veldig for det å være glad i kroppen sin og ikke gjøre så mye med din, men heller liksom stå for hvordan man faktisk er. Hele målet mitt med en challenge her var at hvis jeg holdt meg sånn lenge nok i et halvt år, så kom jeg til å bli vant til det, og at det kom til å etterhvert bli en livsstil, at jeg for eksempel ikke spiser like mye usunt i ukedagene. Og det er jo en fin metode, og det er liksom en fin greie å ha en skite i uka, for at da spiser du selvfølgelig ikke like mye i løpet av en måned, og det er jo kjempebra. Det ble liksom bare så, det ble nesten bare dumt til slutt, fordi når alle på en måte satt og koset seg, så blir det bare så teit. Kiwi joine! Altså, ikke leve usunn, men leve en sunn livsstil. Ja, men også psykisk. Ja, ja. Ja, og ikke bare utseendemessig. At du er i harmoni med hodet og kropp. Ja, jeg har ikke lyst til å bryte den challengen her, og liksom bare drite i alt det jeg vil, men jeg bare føler at samfunnet er så sykt kroppsfiksert, og sånn fitness, du må være tynn, du kan ikke liksom spise hva du vil. Og jeg bare vil ikke være en sånn person som fremmer kroppspress, og fremme på en måte å trene bare for å se bra ut. Jeg vil heller at folk og meg selv inkludert da, skal ha det bra inni oss, først og fremst. Vi skal føle oss bra, vi skal være fornøyd med hvordan kroppen vår er, uansett hvordan den ser ut nå, og så heller opprettholde med å være sunn, og ta vare på den. Det er liksom en forskjell å trene for å bli tynn, og trene for å holde seg i form, og bare genuint ta vare på kroppen. Nei, men... Han står imellom. Nei, men... Jeg kunne fint ha klart det. Det er ikke det. Jeg har holdt meg så bra. Men jeg føler ikke at det er det jeg vil støtte. Jeg vil ikke ha noe med det her å gjøre lenger. Så jeg vil faktisk første gang i livet mitt heller ta det den retningen.
I stedet for å sette fokus på å ha en challenge og sånne der ting. Jeg kan heller ha en challenge om å like kroppen sin og være fornøyd i sommer. Og ikke slanke seg, liksom. Gjerne kommenter under hvis du har noen spørsmål, eller hvis du er uenig eller enig, eller har noe å si. Jeg er veldig interessert i hva dere tenker også. Men jeg føler at vi alle burde ta tak i det her problemet. Om det å hele tiden slanke seg, og hele tiden ha dårlig samvittighet, og å nei, nå har jeg ikke trent på så lenge, og å nei, nå har jeg spist dårlig så lenge, og vi lever i et fucking samfunn der det er dritgod mat overalt, og det er ikke rart at mange ikke har idealkroppen. Det er helt vanlig når man lever i et sånt land der man har tilgang på all god mat, og så ja. Gjerne kommenter under. Kom inn! Da har jeg powernappa litt, faktisk fått til å sove. Ikke ofte jeg får til å sove på dagen. Egentlig ikke så bra at jeg sitter her ute, sånn her, men jeg hadde så lyst til å møte Emil. Pannekake, soppsuppe, kloski, hvor er den da? Her er kloski. Det er sånn polsk, hva vil du si at det er? Barnesuppe. Det er liksom melk med deigklumper inni. Deigklumpene som er laget av egg og mel. Vetemel og melk. Ja, det må du få smak. Benjamin er helt sånn, og jeg har tatt av meg nesten alle vippene nå, så nå er jeg offisielt en nakenrotte. Har bare noen få vipper igjen. Med paven i bakgrunnen. Dette er dag 2. Jeg har 0 vipper, som dere ser. Jeg har tatt dem av. Dagens shoutout går til Maren Hanasand. Tusen hjertelig takk for at du kommenterer og er så støttende og så god. Og tusen takk til alle andre som også kommenterer og liker og er abonnenter. Og så er det en YouTube-kanal som jeg gjerne vil anbefale. Spesielt en av spillelistene som heter Become a Creator av Christian Vårvik. Det er bare å sjekke ut hvis du har lyst til å lære deg å redigere på Final Cut Pro. Tusen hjertelig takk for at du så på videoen her, og så ses vi i min neste video.